I denne filmen skal dere få en innføring i hva ekstra energitett kost er, og hvilke indikasjoner som gjør at man trenger denne type spesialkost. Personer som ikke får i seg nok næring gjennom energi og næringstett kost, har behov for ekstra energitett kost. Og i den kosten øker vi fett- og proteinmengden ytterligere. Målgruppen vil primært være de som er underernært med liten appetitt, og de som trenger å gå opp i vekt før en operasjon eller annen behandling. Målet er å tilfredsstille pasientenes behov for energi, proteiner, næringsstoffer. Ønsket er at pasienten går opp i vekt og stabiliserer vekten. Siden denne kostformen ekskluderer mye av karbohydratene, må man alltid vurdere behov for ekstra tilskudd av vitaminer og mineraler. Når jeg lager ekstra energitett middag, er den viktigste oppgaven å berike maten. Prinsippet er små, næringstette måltider, kombinert med berikende mellommåltider for å få nok energi i brukeren. Det som berikes oftest er supper og sauser. Når jeg beriker, bruker jeg olje, proteinpulver og helfete meieriprodukter som smør, fløte og helmelk. En spiseskje kremfløte inneholder ca. 50 kilokalorier. En spiseskje olje og en spiseskje smør inneholder ca. 100 kilokalorier hver. Jeg bruker alltid en nøytral olje, som for eksempel rapsolje, når jeg tilbereder maten, fordi denne ikke har noen egen smak og har en god fettsyresammensetning. Økt proteinmengde er et annet viktig element i denne type kost. Dette er fordi proteinbehovet generelt økes blant eldre, og økes ytterligere ved sykdom og rekonvalesens. Egg er veldig proteinrikt. I ett egg er det 8 gram protein. Egg kan brukes i supper, sauser, som tilbehør eller på brødskiva. Proteinpulver tilsettes alltid i supper og sauser for å øke proteinmengden. Siden man ikke kan forvente at de med denne kosten spiser så mye av gangen, er det også viktig med berikede mellommåltider. Gode eksempler på mellommåltider er yoghurt beriket med olje, ekstra fløte eller rømme i suppen, lage grøt på helmelk og ta gjerne godt med sukker, kanel og smør på i tillegg. Andre matvarer det kan være lurt å servere som et mellommåltid er avokado og nøtter. Disse er energirike, har et høyt fettinnhold, men samtidig en god fettsyresammensetning. Eggedosis, smoothie med iskrem eller fløte er også gode alternativer. Når man lager brødmåltider er det viktig å bruke godt med smør og majones, og å bruke flere påleggsorter for å øke proteinmengden. Ved å berike brødskivene på denne måten øker man proteinmengden på lite volym.